تموري لا موسى موسى اللي طلع معاه باكيكيو راجل تاكو مود ايش فول لانج تين ميكال ده هو اللي لا ده هو اللي ايش لانج اوت يا يس ماتياس بوي تي انسيا ده Oh, they get it. Come on, Nus. Put it off, Nus. Let it get up. Ivan up. Ivan up. Come on, Nus. Mikael. Yes. Look, Nus. Get up. Oh, Theo. Ay, ay, ay. Hey, Tini, don't let. Okay, get, get. Jakob, du kan bare slå. Hvis Eivind går høyere låg, så kan du bare spille han igjennom. Yes, Eivind, gå. Ok. Jeg går etter. Rolig, rolig, rolig. Inn igjen, inn igjen! En til. Kan ta løpet ned. Ja, Eivind, nå, Eivind! Å, Mathias, rolig. Kom her, kom her, kom her! Mathias, rolig, spille. Rolig, rolig, rolig. Ja, vi kan spille der, gutter, neste gang. Kan du ta med Rugitan? Kan du ta 7 nå? Teste litt med ballag. Matteo, yes! Ja, boys! Ole, vær med å spille! Rop i gang, rop! Tøffe, vær med å spille, boys! God tid, god tid, god tid. Eivind litt lavere, spill ball. Spill ball, spill ball! Yes, Elias, Theo! Elias og Theo! Matteo, greit. Eivind opp, litt av litt. Vær spill ball, vær spill ball! Men hold den feil vent! Hold den feil vent! Bra, boys! Glimmer ned! Mosa inn i feltet! Mosa inn i feltet! Theo, du er det! Kontroll der borte, Eivind og Jakob på det. Nå inn. Ja, du får opp med. Og Mosa! Kom an! Å, Mikael! Yes, Mikael! Hold den feil vent! Å, gutta, glimmer meg. Rolig med ball. Yes. Å, Mikael, vi har et spillball. Å, Hanstad, godt. Rolig, bra, Daniel. Rolig, Eivind, rolig, Eivind, rolig, Eivind. Yes. Bra, Elias. Eivind opp, Eivind opp. Fly der oppe. Se, Eivind! Se, Eivind, se andre siden! Bra gutter, rolig og fint med ball. Hvem blir det, Daniel? Daniel, rolig. Bra. Bra. Yes, rolig. Helt Eivind er der også. Hvem blir der inne, Mikael? Blir der inne. Se, se Eivind også. Se Eivind også. Se Eivind også. Jakob. Yes, Mathias på innsida da. Kom på ball! Det går bra, det går bra. Ikke bak deg, ikke bak deg! Yes. Spill Eivind. Rolig, rolig. Ikke for høyt, Hanstad. Mosa, vær fin plassen igjen. Rolig. Yes, kontroll der borte, Elias og Even! Nei, Jakob, flytt beina! Ikke strekk deg på den måten, Jakob. Bare flytt beina videre. Yes, gå, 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 gå! Yes, gå, gå, gå! Få igjennom, igjen, få igjennom. Nei, rolig. Senk igjen, senk igjen. Mosa litt lave. Bra, Mathias. Bra, Mikael. Kom med de fine brudder der, boys. Rolig. Bare la Mosa gjøre det. Bare bli inne, Mikael. Bli inne. Eivind er ytterste. Yes, kontroll oppe. Bra, Hanstad. Rolig, rolig. Hanstad oppe. Slei, høyre! Bra. Bra bytte. Flott. Rolig, rolig. Fortsett, Hanstad. Rolig. Her blir inne. Eivind er ytterste. Her er Hanstad! Bra! Yes! Eivind, da får du lage deg, du! Tok, tok, tok. Eivind, Eivind, tight, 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 tight. Kom igjen! Mathias, Mathias! Yes, ja da! Eivind! Eivind! Eivind, vi må opp med praten. Nei, det er ikke det. Ikke det laget ditt. Kom igjen, kom igjen! Tydelig!
Innsida. Bare bli der nå på innsida. Nærmere Mathias på innsida. Ja, lov til løfte. Jakob, opp med blikket om du treffer Mathias hvis det går. Litt tøffere der, Theo! Theo! Gå all in på den! Rolig, rolig, rolig. Eller motsatt av det. Ja, Mikael, du kan gå. Mikael, gå. Følg bak deg, Mathias. Rolig, rolig, rolig. Ja, Mosa, han står opp! Ja, Jakob! Jakob! Yes! Nei, la gå! Nei, la gå! Nei, la gå! Nei, la gå! Rolig, rolig! Ta løftet siste tegns! Bare spill bare, boys! Spill bare! Rolig, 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 rolig! Bra! Ta løftet! Yes, han heter, han heter, han heter. Han står. Igjen, igjen, igjen. Han står. Boys. Han står, han står. Bra, gutta. Rolig og fint. Bra, gutta! Mathias, nei, Mikael. Hvis kanten senker seg og Betting går inn i banen, da blir du inne. Så tar du han når han kommer til deg. Men ikke før. Bare la han føre opp da, Betting. Hei, Mathias! Ja, ja, ja! Kom, kom, kom! Samle! Yes! Japp! Even inn og kontroll på den der. Folk på tur gjennom, Theo! Kom, Theo! Yes, Mikael! Kom, Mosa! Mikael! En til, Mosa! Litt før der, Mosa! Da har vi hans da! Herlig, boys! Mikael, ned dit! Nei, litt. Hvem må spille? Folk i boks! Folk i boks! Stå! Hvem må spille? Bra, Hamstad! Riktig tanke! Skal være folk der! Bare senke, Mikael! Bare senke! Eivind ytterst der! Yes, Jakob! Finnene, senke lavere, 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 lavere. Mikael blir inne. Yes, Eivind, du har ytterst der. Hvis han kommer inn, så er det Mathias som tar han dype. Mikael blir inne på skiten. Bra gutta, rolig og fint! Yes, Daniel! Bra, Daniel! Hold på, Mosa! Yes! Omstille! Ja, ja. Rolig, senk igjen, Mosa!
Yes. Du bare blir... Ja, jeg ligger inne. Yes, Eivind. Mathias følger løpet igjen nå. Bra, Eivind, heng på. Heng på. Bra, rolig, rolig, rolig. Opp igjen, Mathias! Offside. Og eventuelt så må vi skyve Mikael lenger ut, men det... Ja! Han må ligge i sånn mellomposisjon. Løfte, løfte! Ah, kom etter! Andre ball! Andre ball! Vi må ikke gå på de her, Mosa! Matteo! Matteo! Nei, nå med! Vi setter opp! Matteo! Eivind, sett opp! Opp. Nei, det går! Ok, greit, greit! Da kunne vi ha spilt, da. Nei, ikke for langt, vet du. Takk om, Harry! Skjerme! Skjerme! Ta til splitten, Mikael her ute! Litt lenger ut her! Lukk opp! Fate, splitte med Mikael her ute. Litt lenger ut her. Lukk opp. Hvis han kommer. Mathias, litt ned! Balanse! Mikael, litt ned. Bra, det holder, det holder. Matteo! Omstille! Jeg omstiller, Theo! Nei, Mikael, ikke lave. Det holder. Bra, Mosa! Even ut! Daniel, sikre! En ut, en ut! Even lenger bak i felt! Bra, boys! Bra, det gutta! Yes, følg med! Nei, nei, følg med! Følg med! Hanstad, Hanstad! Ikke linja! Bra, boys! Kontroll bak oss! Kontroll bak oss! Ikke linja! Steg, gutta! Linje, linje! Linje, ta! Skal vi to, tre mot to! Yes. Jeg vinner bra i test. Gå, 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 gå! Gå, gå, gå! Fatt, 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 fatt! En til. Kom igjen, kom igjen! Yes. Herre gutta, kom igjen, får ikke sånn da! Rolig, den kan vei. Bra, Jakob. Kom stille. Jakob inn i felt igjen. Herre gutta! Mathias hjelper! Kast deg, Mikael! Kast deg, Mikael! Yes. Andre ball, Hanstad! Andre ball, Hanstad! Yes, Hanstad! Der, bare bli litt mer i midten, Mosa. Okkuper de der inne. 10 meter, 10 minutter! Rolig, rolig, Mosa! Rolig, Mosa! Rolig, rolig! Få, hei! Mosa i midten der! Ja, boys! Ned, senk oss da! Ole, kan ta ned hvis du klarer det! Yes, Mosa! Å, Mathias! Kom, boys! Hei! Mikael, du må starte! Å, boys! Glimmerne! Bra, Lyn! Mosa inn i feltet igjen! La han starte og fikse det!
Balanse, litt opp, Daniel, litt opp. Bryter dem! Yes! Bra, Theo! Bra, spill! Spill! Treffe, gutta! Bra, Mathias! Rolig! Spill! Helt lavere, Eivind! Rolig! Yes, gå! Andre ball! Amosa, litt tøff! Oi! Strake klubben rett i ankelbanen! Morten! Har innsida? Bra, Amosa! Han er ikke fin. Bra, Amosa! Yes, vi tar steg opp igjen! Bra, Loft! Eller du bestemmer hvis du er klar! Bra, Amosa! Hold på ballen, Eivind! Bra, Amosa, når du vil! Mikael ut! Ja, hvis den går. Amosa, når du vil! Yes! Han står og hjelper! Ikke la spille hjem! Venstre for deg, Mikael! Ja! Mathias, du får ut her! Rasher! Hjelp, Theo! Hjelp! Omstill deg, Theo! Må vinne! Kontroll bak! Ja, Elias! Ja, Daniel! Ok, motstand ned! Det er greit, Theo! Kom opp! Følg med! Ja, Mikael! Kontroll bak oss! Bra! Bra, Hamstad! Nydelig! Linjemann! Deilig, Jakob! Gutta, få den boka etter! Nei! Følg vi med, boys! Vær opps på de korte, Mikael! Ja, bra! Hamstad, følg med! Bra, Hamstad! Ut, gutta! Ut! Rolig! Rolig! Må treffe, boys! Rolig med ball! Nei, Mikael, roligere! Treff! Rolig, støtte rett bak deg! Bra, fart, gjør raskere enn han der! Mikael, jeg kommer! Rolig, bra! Bra, Mikael! Bra, Elias! Elias! Inn i boks! Mosa! Det er vi likt igjen. Ned igjen. Bra, boys! Hold oppe nå! Kom an, Lyng! Mosa lavere! Litt Mosa! Theo, kontroll der. Bra. Rolig. Ytterste her, Mikael, ja. Bra. Nei. Du følger, Daniel. Bra. Kom igjen, Theo! Flytter vi ut laget! Her oppe! Flytt ut! Jakob, flytt ut! Nei. Ikke denne fasen av kampen. Jeg kom litt senere. Yes, Eivind og Mosa. Vitte Magnus! Mosa! Rolig, head hjem! Even! Head down, rolig hjem! Prate sammen der, gutta! Magnus, gi beskjed! Ingen grunn for å klare det, den der! Full kontroll, jo. Bra, Mikael. Bra, Theo. Vær med å spille! Rolig! Bra, Snorøy! Nei! Ja, det er greit det. Hvis du sitter mot Mikael, så blir det fint. Bra, Jakob! Bra, boys! Bra, Daniel! Stopp! Rolig! Det er greit hvis de møter dypt, det er greit!
er to på denne siden. Ja, Mikael, du må litt ned, det er to her. Mikael, litt ned. Ola! Breiere, Mikael, breiere! Der, det holder, det holder, det holder. Du har kontroll på han, du er på høyde nå. Yes, kontroll bak oss, Even! Mathias, rolig, Mathias, rolig, rolig! Kjør, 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 kjør! To mot en her, ikke stikk, Mikael, bare denne. Å, Mathias, du er raskere. Fortsett, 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 fortsett! Gå, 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 gå! To mot en, to mot en! Hold tempo! Hei! Kom igjen, Mikael! Vi må bunne bunnspikket hele veien, Mikael! Eller han sa hei! Hei, hei! Bra, Hamstad! Mikael! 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 Eivind opp! Eivind opp! Eivind opp! En mot en, Mosa! Ta styr der, boys, og så får vi opp Eivind, Jakob. Det er ikke slåvekt i det. Må vurdere Mosa litt også, ikke slitte han ut. Han er liksom rolig, Mosa, rolig. Bare bli der, Mosa, bare bli. La han komme opp til deg. Rolig, Mikael, bli der. Bli der, bli der, bli der. Yes, rolig. Bra, han skal. Yes, gutta, glimmene. Fint det der. Veldig bra. Yes. Nei, Mosa er her hvis det er. Ok, rolig, rolig. Elias og Theo! Theo! Du må være på tur tidligere, Theo! Men Jakob og Theo, dere må snakke sammen! Se på Hamstad også der! Rolig, rolig, rolig. Bra. Bra, Theo! Glimmerne! Theo! Bra, Hamstad. Fint prater sammen. Hamstad bak deg, venstre. Nei, hallo! Hvem må spille? Rolig, treff, treff, treff! Rolig, rolig! Ah, la være, Jakob, la være, Jakob! Eivind, bli ledig, bli inne! Rolig, rolig, rolig! Stuff, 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 gå igjennom, gå igjennom. En til Eivind, en til Eivind. Hold deg med, hold deg med. Bra, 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 bra. Ja, hallo, hallo! Ja, Magnus, vær rolig her på de der. Yes. Magnus, vær rolig. Bak til, Mathias, bak til. Spill, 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 spill. Yes, kom, hold deg. Hold deg, Magnus. Olja, Jakob, vi må vekk, de klareringene. Rolig, Mosa. La han starte seg opp nå, så blir du på seks her. Yes. Mikael går helt ut. Mikael helt ut. Mathias tar steg opp hvis det trengs. Rolig, rolig, rolig. Yes, han skal. Bra, oh boys! Rolig, rolig! Yes, rolig, Mosa! Kontroll, Magnus og Elias! Rolig! Hey, Magnus, litt på ryggen der, Røy! Skjønner når den lange diagonalen kommer! Theo og Elias! Neste, kom opp! Bra! Yes! Pusselaget! Pusselaget! Amosa! Rolig, rolig, rolig! Alle med! Rolig, bare la de løpe! Rolig, Mikael, la de komme opp til oss! Vær rolig, Mathias, la de komme, la de komme! Bare la han komme, la han føre opp hvis han vil! Stå inn! Energikontroll, boys! Rolig! Eivind, du har en som kommer. Bra, gutta, glimmene. Det er veldig bra, Eivind! Hold opp den da, boys! Kom da! Yes. Det er veldig bra, gutta. Det ligger veldig fint. Ja, Mac! Det er å gå på stussen nå, da. Den går i
Jeg er først på ball! Matteo! Yes, igjen, igjen! Mikael, du også! En til, opp, rolig, rolig. Yes, Theo, Theo, gå! Å, han står den nære! Stå der, Jakob! Vi kan falle litt ned, da! Veldig bra, Jakob! Venstre for deg, Mathias, venstre! Mikael, kom an, da! Rolig, yes! Ja, Matti! Rolig, rolig! Han skal få inn, krytter det, Mikael. Rolig. Energi kommer til fasen. Ja. Amosa, han starter steg opp! Bra, rolig, gutta! Nei, jeg er så bra, Lyn! Godt! En trill av gutta! Treffer! Amosa, rolig! Du må bue hvis du skal gå. Ja, Eivind, Mikael, du sikker. Rolig, led ut av. Eivind! Rolig! Spill! Nei, spill, Mikael! Kom an da! Nei. Kom opp igjen, Mikael, du ikke ferdig! Hallo, forsøk på deg! Mikael! Helt ærlig, du må spille deg, altså. Fatt det bedre sammen her. Snakke bare med Nåli, kom igjen! Kom an, boys! Får vi ballen ut? Nøye nå! Nøye på jobben nå! Den kommer ned ut da! Vi skjønner hva Mikael gjør nå hele tiden, eller? Ut! Vi ser hans rolle hele tiden, og vi klarer å gjøre akkurat samme jobben. Men det er bare en måte at han er forsiktig med en vest. Ser vi. Ja, gutta. Slå opp. Ja, vi venter til Eivind kommer opp også. Det er godt, du trenger ikke gjøre det. Opps på kapteinen og nummer 10 på Elvekorin. Yes, boys. Da er vi der. Er vi på tur igjennom da, gutter? Eivind er litt undervendig. Ned igjen, Eivind! Kom an da! Eivind! Rolig. Jeg omstiller litt kjapp her, der, boys. Ja, gutt, det er det. Rolig. Se og jukse! Hjelp! Theo! Bra, herlig! Yes, Mathias! Treffe! Ok, rolig, Theo, rolig! Rolig, Mossa, rolig! Treffe, gutter! Yes, Eivind har egentlig ytterste, men det er greit. Du kan gå ut, du, Mikael. Nei, vet du hva? Eivind, du må ta ham, og så lar Mikael ligge inne. Mikael, bare gå inn, du. Eivind, bak deg! Bra, Theo! Bra, gutter! Kom an, Nåli! Nøye på det vi gjør! Eivind, ta litt ansvar! Ta for alt nå! Vi snakker sammen! Gå, Mikael! Gå! Fatt! Falla!
Fall av. Rolig, vi må ikke lage noe. Rolig. Og led innover. Og Hanstad, en til. Bra, Hanstad! Ja, Hanstad, rolig. Og Mosa. Mikael, du må faktisk orke å gå lenger der, altså. Du er helt alene igjen. Nei! Hallo! Elias! Og Theo! Kom an, Theo, hele veien! Andre ball, rett i mål! Greit. Og Theo! Mosa! Og Jakob Jørgensen! Flott inn i det, boys! Kom an! Og Elias! Fint mål, Lyn! La være! Theo! Rolig! Ja. Eivind, rolig nå. Treffe. Kjør! Prøv igjen. Victorio! Victorio! Kom an! Da senker vi! Kontroll bak oss! Kontroll bak! Ute lag nå, ja! Rolig! Rolig, Magnus! Mikael, du må si det bare før. Yes, flere ser med Daniel. Folk i boks. Yes, andre ball. Støtt opp andre ball. Sikker inn bak deg, Daniel. Ikke for deg, Daniel. Daniel, følg med. Ned. Theo, bra, Mikke. Victoria, ned. Victoria, du får ned. Yes. Bra, Victoria. Rolig, Mathias. Yes. Victoria, ytterst er din. Han vil hjem igjen her. Rolig. Yes. Se, Victoria. Rolig, bare spill. Ikke stikk. Hvem må spille? Eivind, Victoria, gjennom, Victoria! Victoria, du må gå! Rolig, bruk opp. Bra, Daniel, hjelp! Ok, ned igjen, sånn. Ned igjen, Theo! Bra, Mathias, tar du og løper ned. Yes, Daniel! Bra, gutter, rolig, snakk sammen! Kjøp! Nei, du holder, Daniel! Rolig! Hanstad, melder på! Hanstad! Ja! Falle da, Victor! Falle! Rolig, Mosa! Senke! Kontroll bak! Jakob! Victor, falle! Even og Jakob, kontroll! Victor, kom! Even, en til. Ta kastet hvis du kan. Eller hold han i spill, eventuelt. Bra, Victor! Bra, Victor! Bra, Mosa! Jeg trenger ikke presse så høyt der oppe, men det er veldig, jeg er enig, men du må ha med resten av hengen. Det er veldig bra at du vil det, altså. Husk at du skal vare en full kamp. Det er veldig bra, altså. Det er veldig bra, det, altså. Ja, du bør ta i, bør ta i! Helt motsatt. Victoria! Rolig. Victoria, fortsett opp! Rolig der. Du, ytterste her, Victoria.
Litt roligere der, Hamstad. Ser du, veldig bra! Rolig, rolig. Hamstad, leite Victoria når han kom inn med friske bein. Rolig, rolig, rolig. La han ja. Komme til oss. Kontroll bak oss. Bra, Leos. Bra, Leos. Yes, Theo, det hjelper! Theo! Herlig! Bak vei! Veldig bra, Daniel. Kom igjen, boys. Hold opp med Alin. Samle oss på høyre, da. Nei, gutter. Hvis vi får kula ned, så spill. Tør å ta vare på ballen. Meld oss på. Yes, det er over der, Victoria. Det er der det skjer, sant? Det er ingenting som skjer her. Det er der borte det kommer til å skje. Andre ball! Andre ball! Hold inn! Yes! Rolig med ball! Rolig med ball! Hvem må spille igjen? Bra, Eivind! Du kan gå. Starte, Theo! Starte, Theo! Eivind. Silje. Ja, det er 2 minutter igjen, altså. Høyen. Yes, Hamstad, det er så bra. Kom igjen! Rolig, rolig. Gå, Eivind. Gå, Eivind. Det er jo bra. Bra, Daniel. Bra, det er bra. Løftes! Vite, Magnus! Vær på tur gjennom han! Hanstad! Nære! Victor og Nett! Rolig til Mosa, rolig Mosa! Bra, boys! Er det pause på Klinsjø Arena? Vi minner om at det er mye kaffe og kake. Så opp, du kan nå han, Daniel! Og så Mosa og Håkon, hele rundt! Da er det tatt! Yes, Abdo, bare gå! Gå! Yes, med luft! Abdo, du går! Gå gjennom, boys! Yes, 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 yes! Kom opp, kom opp! Kom opp, boys, rolig! Yes, yes! Det er bra! Det er bra! Abdo, ned på linja! Abdo må opp, Abdo må opp! Abdo, helt ned til linja, det er kort her! Yes, Håkon, beveg seg! Håkon, Håkon! Å, Daniel! Utsida, utsida! Ha, er rolig, rolig! Du kan løfte! Hvis du kommer ut offside, så kan han klinke han rett i bak. Hvis du også er litt med ut, så kan han slå han rett inn bak. Yes, Abdul, hva er det? Gå! Skusse mot ham! Rolig! Ja, Mathias! Yes! Ja, ja. Yes! Mosa, lett da! Abdo! Ja, ja, Victoria! Rolig, rolig! Vær med å spille, boys! Rolig med ball! Yes, Abdullah inn! Abdullah inn! Yes, du får, Abdel! Yes! Yes, Mosa! Ok, rolig. Senk igjen. Håkon ned! Det blir for enkelt, Håkon, altså. Håkon! Du var en jonge! Lenge, Magnus? Takk! Ja, best for langt. Sorry. Hvis du kan gå inn bak, så er det bra. Yes! Bra! Ned sjøm! Ja, men fall, kontroll bak! Begynne, folk ned, Abdullah ned! Abdo! Abdo igjen! Abdullah, kom igjen da! Må du bare løpe som faen her? Nei, det går jo ikke ned da. Theo, vil du bare gå rett på igjen da, eller?
Følg med i boks! Ja, Victorio! Allez, Victorio! Kom ut da! Rolig nå, bra, Victorio! Herlig, Mathias! Ja, du har ytterste her, Abdo. Rolig, la meg her, Abdo. Dette er din, Abdo. Rolig, rolig. Håkon har seks andre i dippet. Rolig, rolig. La være, Håkon. La være, Håkon. Det er for lang vei mellom deg og neste løp, sant? Du har 14 nå, Håkon. Håkon, du har 14! Nei. Victorio, det er dritfarlig, altså! Igjen, fortsett Abdo, fortsett Abdo! Kom an, gå etter, støtter, støtter! Hold feimen! Yes! Ja, du må ned, Abdo, du må ned, Abdo. Kom an, Abdo! Kom an! Hele veien, Abdo, hele veien, hele veien. Hele veien her. Helt ned, Abdo, helt ned! Abdo, helt ned. Rolig, rolig, rolig! Kom an, kom an, Abdo! Kom an, Abdo! Jakob! Hei, hei! Snu! Snu! Fall her, boys! Bra. Abdo, fin jobb. Du er her ute, perfekt. Ytterste ditt. Rolig da. Håkon vann 14 her. Håkon nummer 14! Du må på riktig side av henne. Yes. Kom inn, kom inn, Ivers! Ivers, slår opp! Han slipper henne i bytte. Abdo, du er ytterste her. Bare bli inne når han kommer. Yes, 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 yes! Abdo! Abdo! Det er ikke vits at du spiller hvis ikke du løper på alt. Du må få nå stuss gjennom full fart hele tida. Maks sprint i forkant, ikke etter ball. Jeg må ha deg i gang her, altså. Yes, det er din, Abdo. Yes. Ja, ja, nå løper du godt. Bedre enn ønsker du. Yes, en til, en til. Ja, Mathias. Sikkert bak andre ball med Mathias. Går vi på den? Rolig, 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 rolig. Rolig. Eivind, ta steg ut! Victoria opp! Victoria opp! Eivind ut! Rolig, rolig. Yes. Kontroll bak oss! Bra, boys. Yes, yes, yes. Abdo. Er vi der? Følg løp. Sleng deg, Eivind. Abdo ned, litt ned. Vær så god, kjenn dere! Kom an, Victorio! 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 Hei, Lyn! Nå må du skru oss på her! Victorio! Kom an da! Nå må du våkne! Nei! Rolig, rolig, rolig! Yes, Abdo ned! Abdo ned! Ned, Abdo! Abdo ned! Abdo, kom an da! Hopp, hopp! Hopp, other side, go! Next way! Vi tar jo noe steppet nå! Ja, boys. Yes, Elias! En til! Elias, ned igjen du også! Kom da, hva er det? Nei, rolig! Det var det du ikke skulle gjøre! Rolig! Nei, bare hold på! En til, jeg tenkte du har en feil, du har en feil! Hei! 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 Victorio! Omstillingen var... Ok? Det var bare så langt. Nei, den slår vi inn. Eivind! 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 Sette vi den da, Blå Mosako?
Kom an, boys! Sett dere inn i kassa nå! Nå følger vi løpet, boys! Kom an! Neste ball! Neste ball! Asoko, andre baller! Jeg er sikker bak. Vi står og ser på deg oppe! Hjem om da! Emil Sen, hjem! Eivind, livene! Victoria! På plass, hjem, boys! Bra, Eivind! Abdullay! Dere må omstille kjappere! Vi ligger der oppe i det de kontra! Det går ikke! Og gjør jobben skikkelig her nå! Eivind, gå! Abdullay! Måsene må ligge i midten her. Det er Sokon, 14 her! Måsene har det! Kom on da, boys! Kom on, Liv! Nå må vi gjøre jobben skikkelig her nå! Ja, han kommer. Kom igjen, Liv! Må bare orke, Abdullay. Dette er litt test for deg også. Kom igjen, vinnere! Må den kjennes det ut? Er vi på den? Goli, ta med keeper! Abdullay! Hvis den går langt nok! Vi er på tur igjennom, eller? Abdullay, hva er det? Even, ta ansvar! Mossa, møte. Du må gjøre det første gangen, Even! Ikke ned igjen dit! Ja, rolig, Mossa. Håkon, rolig. Abdo, bli her borte. Det er ok. Hopp! Yes, Håkon, du neste! Yes, Abdo, du hjelper han! Abdo, du hjelper! Åh, Abdo, fortsett, fortsett! Åh, Mathias! Utbarn! Yes, Abdo! Kontroll bak oss! Abdo, igjen! Abdo, igjen! Hallo, følg opp inn i boks! Abdo! Jeg må ikke ha bytt litt. Nei, vi kan ikke gjøre det heller. Nei, vi får... Gutter! Kom an! Igjen! Faen, altså at han ikke er mer klar enn her. It's ok, vi må... Han skal komme her nå. Vil du spille i samme rolle, eller vil du spille i kant? Jeg vet ikke, ta den andre. Vil du vente litt inn? Abdo! Kom on! En til Abdo! Stopp! Å, boy! Senk! Punch base! Håkon, fit up! Pressure! Theo, du får bare rolig her, og så når du er klar bare, men vi tar Hamstad først! Stay between! Stay that! Ta Hamstad først, så det haster ikke, men når du er klar! And again! Rolig! Yes, Håkon er neste! Abdo, du hjelper deg ut, ja, bra! Godt, Abdullay, inne! Yes, Håkon! Håkon! God tid! Hold! En til! Håkon! Takk! Rolig! Yes, Mossa! Glimmer ned, det holder! Rolig! Håkon, litt opp! Du har 14 her!
Ned, Eivind! Eivind, ned igjen! Og Mosa, følg med! Mosa, ned! Er vi offensiv? Ammonius! Ammonius! Ja, han må få på seg skoen. Nei, Mosa, vær i midten! Mosa, vær i midten! Kom igjen, du! Kom igjen, du! Hele veien, du! Hele veien! Bra, Abdullay! Gå i døgnet, gutta! Ned her, Mathias! Rolig, Daniel! Han skal bare ikke forbi! Yes! Bra, Snøy! Bra, Håkon! Yes, Snøy! Bra, neste! Hei! Kom igjen! Nøye på bakke der nå! Elias, rolig langs linja. Mikael er der. Håkon! Stå! Hei! Det er viktig dårlig.
den andre er at det er lov å heie på tribunnen. Ja, gutta. En neutral. Resten side på innbakk. Yes, Matti, litt jo. Rolig, rolig. Yes, yes. Rolig. En mot en, tre. Ja, Elias. En til. Ja, boys. Nimm ned, Victor, jo. Bra. Nei, ta oss tid. Ta oss i danne. Bli, bli, bli. Nei, la Elias ta det. Victor, jo, inn, ja. Magnus! Bra. Bra, Victor, jo. Ut, Chris, ut, Chris! Jobbe for den! Jobbe for den! Kontroll bak oss, boys. Kontroll bak oss. Bra. Bra, Schnei! Elias, kom, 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 kom! Elias! Kom igjen, kom igjen! Stå, stå, stå! Ja! Og Mikael, ikke deg! Yes, gå, gå! Og han står, Elias, Mikael! Ned igjen! La være igjen, boys! La være igjen, boys! Ja, rolig, rolig! Bra der borte, Victorio! Flott! Yes, Mikael, yes. Jeg forstår. Yes, Daniel, flott. Herlig, Mikael! Ja, Mikael! Emanuel! Her kommer ni, mann! Det er du, gutta! Rosenborg, på midten. På midten? Ja, men jeg husker det ikke. Kom igjen, Magnus! Kom igjen! Der får du løp nå! Høyre min hvite. Kom igjen! Ja, Mikael! Hitt med den! Ja, Mikael! Vi heter Mikael. Riktig side! Elias, følg med! Hæ? Inn i banken, inn i banken. Charge, jump! Og Eivind! Følg løpet! Bra, gutta! Rolig og fin! Let's go! You can stay there! Bra, Mathias Hanstad! Yes, Mikael! In between, Anders! Rolig, rolig! Between, Anders! Bra, Mikael! Du kan jukse hvis det trengs! Det er bra! Herlig, Mikael! Yes, Hanstad! Kontroll bak oss! Hanstad, Hanstad! Ja, boys! Even ikke så for langt ut, eller? Bra, Mikael! Gå litt ut! Kontroll bak! Kutt ut! Fint det, Magnus! Ja, Magnus! Ola, Mossa, la bare! La bare, Hanstad! Ja, Hanstad! Herlig, Mikael. Rolig, bare la han komme til deg. Bra, Elias. Kontroll bak til Daniel og Even. Rolig. Look at each other. La de ta de sprintene ut på siden der. Vi følger sånn halvveis. Bra prater, gutta! Rolig der! Her, rolig, Hanstad, rolig! Bra, rolig! Bra, Schnei! Bare bli der inne, Hanstad, bli der inne! Bra! Yes, bra! Kom over, Frindra, backup for Stian! Høyre! Rolig, Mossa, ja, flott! Rolig, Hanstad! Herlig, bra, boys! Rolig! Nei! Vem är det, Hanstad? Vi väntar på det bästa jordbjudet med det. Ja, Daniel! Ja, Mattias, Mattias! Jätten! Gå, gå, gå! Jätten! Fortsätt, byta! Fortsätt, Mikael! Yes, Mikael! Jag måste ha den här gången! Ta till Daniel, ta till Daniel! Ja, Mikael, fortsätt! Släppa! Yes, Hanstad! Bra, Hanstad! Kolla färgen! Bra, Hanstad! Rolig! Falla! Jeg trenger ikke se, bare fyre. Plutselig så går han gjennom beina eller et eller annet. Deflection, hva som helst. Tenker jeg. Men det der er veldig bra, Mikael, ass. Fint jobb her, ass. Hanstad, hvor vi er på igjen, ja. Det er veldig bra det dere gjør, gutta. Hanstad, 14 der. Er rolig! Rolig, rolig, rolig! Rolig, Mossa! Kom igjen, Mossa!
Å, Victorio! Finishback, Sindre! Rolig, rolig. La han komme til oss. Å, Mika. Yes, Daniel. Ja, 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 ja! Mosa! Yes, boys, det nære! Gå, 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 gå! Victorio, gå! En mot deg! Fra, fra! Edun! Jeg tar det tid her, vi kan etablere oss! Nei, Stian! Stian! Edun! Det er midt av den. Eivind! Litt mer driblekant! Oppstå! Yes! Ta hans tid. Victoria opp! Bra! Herlig, boys! Rolig! Even er med! Det er Victoria eller de andre som har tatt nå. Jeg senker Elias, bare vent på Mikael og Daniel. Og Elias. Rolig, rolig. Mikael, et steg opp. Mikael, et steg opp. Daniel. Rolig. Yes, led innover, led innover. Å, Hamstad. Yes, Hamstad, den er det. Å, Mosa, flott. Victoria ytterste! Hva står jeg nå? Ja, Chris! Og Eivind! Eller han står! Rolig, treffe! Da, Theo! Og han står! Theo, du gjør samme jobb som du sa, bare at du gjør... Nå er det omstille, Mikael, ned! Mikael, du må gå ned! Det er jo kult å kutte her, ja. Yes, Daniel! Ja, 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 tett, tett, tett! En til, en til, en til! Å, Hanstad! Bra, Mosa! Prat sammen! Hold på han, Mosa, hvis du kan! Hold på han! Mosa! Jeg har holdt på å treffe folk! Det er gøy bra! Å, Hanstad. Kontroll bak oss! Rolig. La Victoria ta steg opp! Mosa! Mosa! Kom her, splitte! Han må helt av på andre. Mosa, kom igjen! Mosa. Samle opp her borte! Du må ta defensiv jobben din er helt ekstremt. Yes, en som går, en som går. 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 En
Vittorio! Elias, på riktig side! Det skal jeg holde meg med. Kom igjen! Bra, Victoria Theo! Olev! Olev! Bra. Bra, Mikael. Bra, boys! Yes, Mikael. Bra, Daniel. Flott! Herlig anstår den her, ass. Kom det bra gjort. Ja! Bra, Theo. Bra, Theo. Jukse, Theo. Hvis de er upresist, så er du der. Bra, Theo Hanstad. Det er strålende omstilling. Det er bra jobba nå, gutta! Kom bak! Hold oppe nå, Lyn! Kom an! Jeg hjelper! Sikre deg, Victoria! Sikre, Victoria! Sikre, Victoria! Victoria, sikring! Yes! Ole, Mikael, Mikael. Du kan rettvende. Bra, Theo! Fortsett, fortsett! Fall av! Fall ned, Victoria! Bra, Mikael! Flott! Bra, Hanstad! Kom igjen, løftene! Kom til å ta! Snakk sammen, Magnus! Kom an! Bra, Mathias! Det er greit. Det er dårlig, men... Vi bytter her, Mikael, med en gang. Mikael, vil du bytte? Kom igjen, Lyng! Hold oppe nå! Vær nøye på det vi gjør nå! Hold opp rand, Neven! Valby å komme bak! Yes, Daniel, kom til deg. Slipp han, Hanstad. Ikke la meg stige nå! Victoria, ytterste! Ja, Mathias! Kom på, kom på! Kom til! Prøv å lese! Yes! Yes! Hei, kom på! En mot en. Utfordring! Bra, boys! Bra, gutta! Hei, Lyd! Hold oppe nå! Veldig bra! Kom nå! Vi er hjelp til det vi gjør! Hold opp på min person! Bra, boys! Lenge bort, Eivind. Lenge bort. Fall, Elias. Du er ytterste, og så kommer vi
Kom an, Mars! Hold den oppe nå! Gjør vi ting skikkelig! Vi må ta oss 5 minutter igjen! Kom an! Følg med mellom rommet! Rolig, rolig. Jukse på den, Mika. Rolig. Yes. Her blir det, Elias. Mika tar det. Rolig, rolig. Bra. Victoria, ytterste. Bli inn, Eivind. Theo går av. Mikael, du må ned. Det er tose. Mikael, du må hele veien ned. Omstille! Omstille deg, Eivind! Omstille! Kommunisere nå, Daniel! Theo, du hjelper deg! Theo! Theo, han er bak! Ja, Theo, du kan stresse han litt! Ja, det er greit, det er greit, det er greit. Hanstad, det er greit. Hanstad, Hanstad, hold, hold, hold. Hanstad! Og Hanstad, rolig, det holder deg. Yes, Victor, rolig. Det kommer flere muligheter, boys. Mikael, litt lenger ut. Mikael, bra. Bra, Theo. Ja, grov! Kontroll bak! Magnus og! Yes! Mikael, lenger ut! Åpne rom i midten! Bra, Daniel! Lenger ut, Mikael! Lenger ut! Skjerme, skjerme, skjerme! Bra, boys! Det er bra nå, gutta! Hold oppe nå! Er det viktig at vi gjør jobben skikkelig? Sikter vi mot Theodor og Theo. Hvem vinner du? Du går all in! Hvem er det, Daniel? Først på mål inn! Mikael og Victoria, kom igjen nå inn bak! Yes! Først på mål! En til! Kom bak, Magnus! Kom bak, Mikael! Led innover, Elias! Ta ut i boks! Mathias, ta ut i midten! Bra, boys! Det holder det. Det er bra, Anstad! Kom an, boys! Nå må vi holde oppe de siste par minuttene! Vær forberedt, Mikael! Vær forberedt! Hei, har vi kontroll bak, Lyd? Det er 3 bak! Nei, første. Vær klar til møte! Vi som vinner vi denne banen! Først på banen! Men her skal vi ha! Kom an nå! Og Hanstad og Theo igjen. Og Victoria inn bak. Er vi først på den? Ned igjen, boys! Ned igjen! Ned igjen! Eivind, ned! Og Theo! Og Victoria, klør deg! Og Victoria! Og Victoria! Yes, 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 gå på! Omstiller! Hei! Victoria, omstiller! Kom an nå! Drit i den, gå da! Gå på omstiller! Ole! Bra, Ole, Ole, Ole! Bra, du er ute. Mikael tar her og ute på bekken. Slepp han, Elias, slepp han. Da er du ytterst, Elias. Yes, Eivind, Elias. Mikael, Mikael. Er vi der, boys? Og følg i løp! Følg i løp, da, boys! Nøye, Victoria, den var lenge. Yes, guss. Rolig, rolig, rolig. Yes. Bra, Theo, etter hvert. Bra. Victoria, helt ned! Helt ned, Victoria! Victoria, gjør jobben nå! Bra, Theo! Gå, Theo! Gå, Theo! Full fall! Full fall! Full fall! Er det skudd, Elias? Nei, det er Mathias. Mikael, men her. Victoria, du er ytterste! Bra, gutta! En til, Mathias! Erle Hanstad!
Kontroll bak oss! Even, bak deg! Magnus! Kom an da! Kom an da! Rolig! Vis oss, gutta! Vis oss! Ærlig ball! Kom an, kom an! Kom an, Theo! Kom an! Greit, greit, greit! Nei, Mikael, er du klar? Gutte, litt til. Gi beskjed. Du tar en fast sikker sprint her. Theo, vi må åke på de der! Nei, kom ned, han står ned! Han står ned! Ja, Theo, helt ned. Åsa, kan du fylle ut meg? Åsa? Nei, vær forberedt nå! Få kontroll bak, hei, Eivind! Det er masse folk bak! Nå tar vi den! Lenger ut!
Hanstad! Stopp! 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 Folk i boks! Vis oss! Hei, meld oss på igjen! Meld oss på igjen! Yes, en i døren! Sitt inn bak deg! Sitt inn bak deg! Kom an, Stein! Mathias! Magnus, offensiv! Nei! Kom her! Rolig, rolig! Spille, spille! Eivind, her! Her, her, her! Eivind! Gå, gå, gå! Eivind, rett venn, rett venn, rett venn! På fot, på fot! Ja, bra, Onsa! Du må rett venn med deg, Jakob! Rett venn, rett venn! Da er det utenfor! Ok, bra, Theo! Daniel, veldig bra! Bra, Theo! Bra, Theo! Kom igjen! Theo! Gå inn! Stå ut! Et steg ut, Eivind! Ok, bra! Yes, ut, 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 ut! Hei, ut da! Yes, den var rett frem, Eben! Rett frem, Eben! Hei, hei, hei! Sett opp, sett opp, sett opp, sett opp! Nei, sett opp, sett opp! Sett opp! Bra! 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 Yes, gutta! Kom an der inne nå! Yes! Kom an! Bevegelse! Nei, andre ball, Mathias! Yes! Er vi der? Kom an, kom an, kom an! I andre ball! Andre ball! Super! Og det skal rett opp til Mosa hvis du vinner! Mosa ut av seg! Mosa ut av offside! Victoria ut av offside! Rett frem med han! Eivind og Ako! Yes! Mosa! En til! Yes! Ta steg ut! Steg ut! Steg ut! Kjapt i gang! Sandros! Victoria venstre! Nei, der borte Victoria! Den siden der, Magnus! Yes! Magnus! Yes, gå! Overlapp under høy! Fortsett, Elias! Ja, fortsett, Elias! Fortsett, Magnus! Fortsett da, Mathias! Fortsett! Nei! Mathias! Ja, Magnus, han går over til! Vi bare tar siste løp igjen. Hei!
Ja, hold han feil, venn. Bra, Jakob. Bli med dem. Omstill deg, Jobb Jemien! Bra, Mathias! Yes, det er tre der borte! Nei, Even, det er på andre siden. Ned igjen, Even, ned igjen, Even. Even, kom igjen.